Men 19, det er jo et minutt til det. Det er synd det ikke det, ja. Ja. Der står det 260. Aktivert den, veldig bra antar jeg. Ja. Aktivert den. Den. Går den øverste, så fyller vi på. Ja. Ja. Så legger på en annen under 5000 sekunder. Finner en bok også. Ikke så vi samler bok. Thank you.
Hei, hei. Thank you.
Det er tunge myrer. Thank you.
Visnes Myklebås. Vi skal speide litt etter han. Her kommer han, Andreas Visnes Myklebås fra Halden Kirke. Det kan se ho. Det har løpt godt og leder hele veien på Myklebåsene. Og så må vi på den siste avsluttende runden. Terje, opp med. Nå må vi smile her. Ja, smil. Det er bra.